Kapittel 4. I de siste dager skal det skje. Berget der Herrens hus står, skal være grunnlagt på toppen av fjellene. Det skal være opphøyet over høydene. Folkene skal strømme til det. Mange folkeslag skal dra av sted og si, «Kom, la oss gå opp til Herrens berg, til Jakobs Guds hus. Han skal lære oss sine veier, og vi skal vandre på hans stier. For fra Sion skal lov utgå, og Herrens ord fra Jerusalem. Han skal dømme mellom mange folk, og skifte rett for sterke folkeslag langt borte. De skal smi sine sverd om til plogskjær, og sine spyd om til vingårdskniver. Folkeslag skal ikke løfte sverd mot folkeslag, og de skal ikke lenger læres opp til strid. Men hver enkelt av dem skal sitte under sitt vintre og sitt fikentre, og ingenting skal skremme, for Herren herskarenes Guds munn har talt. For alle folkene, ja, hver mann, vandrer i sin Guds navn, men vi vandrer i Herren vår Guds navn i all evighet. På den dagen, sier Herren, skal jeg samle de halte. Jeg skal føre sammen de bortrevne, og dem jeg lot det onde komme over. Jeg skal gjøre de halte til en rest, og de langt bortrevne til et sterkt folkeslag. Så skal Herren være konge over dem på Sions berg fra nå av, og til evig tid. Og du, tårnet til flokken, Sions datters befestede høyde, til deg skal det komme, ja, det første herredømme skal komme, kongedømme til Jerusalems datter. Men nå, hvorfor roper du så høyt? Er det ingen konge hos deg? Er din rådgiver gått til grunne? For veer har grepet deg som en fødende kvinne. Kjenn bare smerten komme, og strid for å føde, du Sions datter, som en fødende kvinne. For nå skal du dra ut av byen, du skal bo ute på marken, og du skal komme helt til Babylon. Der skal du bli utfridd. Herren skal forløse deg fra dine fienders hånd. Nå har også mange folkeslag samlet seg mot deg, og de sier, «La henne bare bli vanhelget, så våre øyne kan se ned på Sion.» Men de kjenner ikke Herrens tanker, og de forstår ikke hans råd, for han samler dem som kornbånd til treskeplassen. Stå opp og tresk, du Sions datter. Jeg gjør ditt horn til jern, dine klover gjør jeg til bronse. Du skal knuse mange folk. Jeg skal innvie deres bytte til Herren, og deres rikdom til Herren over hele jorden. Samle dine tropper, du troppenes datter. Det legges beleiring mot oss. Med staven slår de Israels dommer på kinnet.